Hei, så at ikke kristen for at ikke kristen for at jeg skal ha det godt. Kristen for Guds dård. Har du godt sige? Ikke kristen for at jeg skal ha det bedre. Vi alle for ikke her i ver. Det er Jesus slags lov meg. Kristen. Ja, jeg tenker med Jesus for å få frelsen, og hva er det til? Det er å være frelst ur helvete, heim i himmelen, til i dodger. Det er det stadigvæk, jeg vet ikke hva det sier. En mer moderne av kristendommer. Frelst ur helvete? Frelst ur borste fra dømen og fire måneder sint? Jeg tenker med frelsene som til at jeg finner evet liv. Og til evige livet, det byrjar godt nok her. Man hever det bedre i sin sal og sin hjärta, jo. Man er fri, man er frigjøving, man er fri ved god. Det en verilig realiteter som man opplever langt her nu. Men i heimen skulle vi ha trångt. Det sier Jesus og Johannes. Og i heimen skulle det ha trångt. Men jeg har godt rest. Jeg har overvunnet i heimen. Jesus er overvunnet i heimen. Men i heimen skulle det ha trångt. Men han sa hvert heimen gjør okken, så vi trygg i Jesus. Om heimen så dreper okken, så færer vi bare heim. Det er det som er. Men i heimen har vi trångt. Vi kunne vanta så mot trångt og så mot viffer som Jesus selv fikk. Det kan vi kunne vanta. Hvis heimen elskar okken, hvis han omvendte Guds fortjendalige heimen elskar okken, så nekka rav ruskande gale vi okken. Så nekka gale vi okken. Han øyre hatt okken. Vi er slett ikke å finne okken i heimsins homskulige sint. Vi er slett ikke nikka til at førjer skal gjeras til et helvete såtoma. Da jeg vil slett ikke gautaka. Gautaka du til og kalla det kristnan, så har du oppe på et nossasparkane. Du er kjent til en skam. Ja, kanskje ikke nossaspark, reivaspark. Ja, du er oppe på en framan av, hever du. Kanskje ikke fysisk, men i alle forum. Nei, jeg behøver ikke fysisk, det er slett det som mener vi. Jeg mener vi, en framan av, ja, altså, du er oppe på å bli kjent av det. Du har ikke fantels ut der. Eller ikke jo hvordan fitter du er. Hvordan mjuka rødt du hever, og åpenbart fotler av kraft, du kan slett ikke henter av sjuk, og bare og annet. Eller ikke spett ut der. Jeg slett ikke imponerer av det, Ganne. Slett ikke imponerer av det, hvis du tåler synden rundt det. Nei, du slett ikke tåla. Du slett ikke tåla. Nei. Nei, det var bare det jeg ville si. Ikke kristen for møyna skilt. Jeg prøver ikke. Paulus skriver til Timotheus at han ber han være hans etterfølger, ja. Og minnes til altså, være hans etterfølger i talmauen, eller talmaue, og eisen i løyengon. Og i løyengon, det koster å være en Jesu Kristi herrmaur. Det gjør det. Det gjør det hvis man gjør det ordentlig. Helt sikkert. Men lønnen ikke hesumene. Jo, altså. Og på sommar matar får man det bedre, men på røven nekva matar får man det bare negg verre. Det negg nemmere, jeg ikke bare etter til brøy av en. Det negg nemmere. Han rujtje med averen i Lukas 16, han glettest margletteslige kvande.
fullt av mat av borden. Han sa liv dreja sig bara om pengar, han skulle ha det gott, han skulle festast, han skulle færa til Kvann G-Strongs festival, og til hver konsert, og han skulle trykke alla de nødjaste filmene, og han skulle ha nødjaste klægene, nødjaste færetelefonene, og ditten, og datten, og ditten, og datten. Ta rujtje med avren. Han vakna i fjør i helvete, kan. Og Lazarus som la vi bor hans her, fotler i svaren, hundan kom slåkt i svaren sånn. Han fikk ikke. Men han sa allit var bare god, og han døg og vakna opp og i fengt Abrahams. Han har sett sitt allit av god. Og her var evenlodgen. Her var evenlodgen. Han råpa på Abraham, og be Abraham for å sende onkran fra dem deg til han hadde 5 brøver. Tar man ikke komme inn i den samme punslestegen. Les Lukas 16, galler. Og første King James og Kjanna. Til det som la meg lese det for deg. La meg bare lese det for deg. Halleluja. Ja, jeg sier halleluja. Jeg er i himmelen i arv. Jeg har et røykmannshus i himmelen. Og det var ikke altså. Og jeg har løn i himmelen. Hun skal ikke brenne opp. Hun skal ikke brenne opp. Lukas 16 fra Nudjan. Det var en av oss røykmæver som var kladder i purpur og funtløyn og gleddest margletteslige kvønte. Og det var en av oss bitter nevnte Lazarus som var lagt vid dyrhansara, fotler i svaren, og tro han til å være mett av målen som fotler fra borgens ryggamans, her etter at kom hundan og slåkt i svarhansara. Og det bare at bittaren døye, og være av ønkelen båren inn i fenk Abrahams, til altså paradis. Hin rujtje med avren døye øysene og være gjerravur. Og i helvete lytter han opp egen søgnen, verande i punslun, og ser Abraham lengt bort fra, og Lazarus i fengja hans herra. Og han råpa i og sier, feir Abraham, hev miskunn mot mer, og send Lazarus, at han må drepa tippen av fingresunnen i vatten, og svela tungomunne. Tu rævelige tu puntslavur og hesson loa. Puntslavur, ikkje puntur, puntslavur og hesson loa. Tormentet til puntslast. Han puntslavur. Men Abraham sier, sonur, minst til at tu og lust tui tøyne, takst vi tøyne gauloton, og lykka løys Lazarus idluloton. Men nu han trostavur, og tu puntslavur. Og omframt alt detta, og i middelen okkara og tykkara et mykje svalg fest, så at tar som vil ferast heanfra til tykkara kunne ikkje, og jeg kunne tar ferast til okkara som vil komme heanfra. Ta sier han, bygge til tessvegna feir, at du vildest sendt han til husar feirsmunds, til jeg har 5 brøver, at han må vittna for tøym, at ikkje tøyr øysene kom inn i henda punslusteg. Abraham sier vi han, tøyr heva Moses og profetanar. Ja, tid heva finnje førska King James tykkara klottar. Let tøyr høyra, tøyr, les det, og vend om, og kom til himmels. Ikke ståle på kyrkjena, som nu av beat til Rom, som gjever ut bibelles i atlaner, her som der sier at katolsk kristen trykker på Jomfru Mario. Veit her bispor at bliva åkaver saman vi katolsko kyrkjene og bera han den her bibelleseplanen ut og i hvert hus i fargen ta en kladde du erst. Færa ditt atter under pavan, så drever han til til høyta, svarta, helvete skal det si at det kom. Til bæra art navn under himmelen, djeve mittel manna, vi kvarje vid må være frelster, til Jesu Kristi navn. Paven antikrist, paven glætunasjoneren, katolsk falslæra, forbannar folk til helvetes.
Det inte frälsta och i nökron sakrament över hövor. Först badnadope, ettla konfirmation, ettla altarbord, ettla nökron. Till bära frälsa och i namnen Jesus Kristi att öja han personliga, att ta emot honom som sin personliga frälsare. Tänk vad det är. Paven förbannar folk. Du vad han gör. Folk som sätter sitt allit av sakramenter och helt det här vara gott nog till frälso. Ta färra och i helvete. Jag ber fortälla det kon. Han tar så lite sojlopp. Och sojlopp. Ja, det är för att det skulle ha ett omanlopp. Och det är omanloppet, det är djupt ska jag säga det kon. Och fular höjter. Jag vet vad det snackar om. Jag vet vad det snackar om. Tar heva Moses och profeterna lätter höra tar och han säger nej fäger Abraham men om en för till tar för en dig vill jag vända om. Och han säger vi han om tar höjde inte Moses och profeterna ej heldur vill jag tar vara sannförder ta en rös för en dig. Hvis du säger som så inte utan är sutt en rös för en dig så ska det vända om. Nej. Året til tøyen gjør så løs, to hever finnes, før skal King James og postkassan, les til at hun klotte. Ja, du må inn i år. Ja, du må inn i år. Les og trygg av Jesus. Jesus Krist, ikke kyrkjena. Ikke bispen, ikke presten kjadar. Tar i skøyklar i det. Tar i jingner i bandalær vi katolske skotsen ut der. Fullkomligane. Jeg har sett det ut der. Jeg hukte etter einen til nødjasta bibelleseplanen og tja til føreska bibelfelanen. Tar jingner i bandala ved katolikkane. Fullt av katolskun tegnen og her. Og så stender en ta erst og en katolskur kristen så tryggva teg tog at hetta symbol mestir himmaldrottningen til ikke som øyter så. Til ikke som øyter himmaldrottning. Maria ikke noe himmaldrottning. Til ikke drottning i himmelen. Skal jeg fortelle til her, Jekvann Frøyriksson. Til ikke drottning i himmelen. Maria ikke drottning i himmelen. Og tryggva katolikker tog sekunder pent venda seg om. Det er fastlærere her. Det var det vite av. Og nå er det dritten etter nøsene til å gautekka katolikker som kristen. Det er det iverhøver ikke. Det er kavhøytner selvgoda tilbyggere her. Det er tilbygger Semiramis og Horus. Det kjenner ikke sin sanna Jesus. Det er en æra og en annan gledebådskap. Det er en annan gledebådskap. Det er en annan anda. Det er en annan Jesus. Det er kavhøytner klottar. Kavhøytner klottar. Og det er tid også blivende til, åpenbart. Jeg så er glad for fyrir at jeg ikke har til å gjøre. Så kom det å gjøre til å bibelfella. Vi Paul Høy en tar pjøy her. Tog en kokka i klottet, Paul. Jeg får ikke færre på det her. Ja, så skal jeg bare være pøyron som adlor. Så skal jeg bare være pøyron som adlor. Jeg har vi altså gått så år. Og det er som ønsken katolskur, kleskur, eller kardinaler, eller nekka som helst, er pilka vi å komme. Ikke å komme. Nå det som vi gjør vi ut til fullkomlige lykka som King James Bibelen. Eudolka ikke åkar vi nøkron, utan mun rattlesere. Ja, jeg lyd, ja, gode giv meg en gav en rattlesere. Og ja, så det er på en fremmede. Ja, jeg har en vin som halv nærmere vår.
och han är alltså och 18 John och norra till alltså pinsa folk och flöja attalier. Och han säger till att om man eller abben och om man tjassar i norra. Det sa du allt ut här. Och det tar gamla pinsan som det var av. Det sa du till. Ett. Katoliker tar utanför Kristus. Tar utanför Kristus. Det visste det av. Den katolske Jesus en annan Jesus. Katoliker utanför Kristus. Och det hörde mamman sa det. Då hörde mamman sa att hon var småjänta. Och det var inte något nytt då, alltså. Det var inte bara då. Det hade allt kristen hilte. Och i 400 år. Från reformationen och framåt. Men i akkurat tog, i Jesus och 50 år, så allt blivit mer så sån här utvattna. Nej, man var vara tolerant, man var godtaka annor. Ikke vara så kritisk, du är en kritisk anda med vår, slapp av. Jag ska sitta till att ta du ser sannolikan, ta du vårst. Några faktum. Det är några faktum du nåt hitcha på. Så ryker han den här toleransen fullständigt för båda. Ja. Paven är antikrist. Katolske Jesus Horus, Tammus, och katolska Maria himmaldrottningen. Och kvar himmaldrottningen? Semiramis, Hera, Diana, den avgodor, för paven alltså. Du sagt omgång du tar uppristna Jesus. Du sagt inte Jesus Kristus i katolska kyrkan. Nej, du sagt Mario och lilla barnet. Och vad är det? Det är babylonisk trygg. Det är egyptisk trygg. Det är Isis och Osiris. Horus och Semiramis. Det är allt det samma. Och vad är det här? Jo, det ska säga att till han själv Nimrod och mamma hans här. Nimrod som byggde Babylon. Han var mäktig med och var ju med framför Herren. Eller för Herren, ja framför Herren, ja. Men han var en upprörare. Det var han som stod för byggingen av Babylon. Det är den första stora uppröraren. Och till här och i all höjen trygg och i såna rötter till att tar byggt en boj, tar byggt ett torn, att lava byggt upp till himmels. Men oj till samma la östen till att ta den första världens religionen som röste sig. Och var antigod, tar en höjen trygg. Och här var det sålas när att här kom en vannhöjd av tröjnighet upp. Och det var till att pape Nimrod han blev driven av en son Noah. Var det inte ham eller var det Kush? Jag minns inte. Det var ett land av jag läser det allt i en bok som heter The Two Babylons efter Alexander Hislop. Och bara så det är bara en 2 år sedan. Men alltså Taverna kom till ja. Och så blev sonen Nimrod, han blev så näveren till mamma sune. Och det hanker samma vi alltså då var Saul tillbyan och att här och manna tillbyan. Det tillbe himmelligamne, det tillbe att offra till Saulerna. Men så är det att en son eller Abba son till Noah, han röser sig upp och godliga i öje. Och han dräper dig. Han dräper dig som stannar av här du vet. Du han ötter skot. Han dräper Semiramis och Horus. Mammorna och sonen.
Og hetta var ute i tøyene, det var point at na sintaflauna, her som tar var risar, tar var upp mot 4 meter høyer, altså. Og levde flere 100 år, 400-500 år. Ja. Jeg kan bare fortelle det kun. Og lorster onkel Kav har en flott i et mer, eller ikke jo da. Jeg vet mine ting. Jeg vet at det var risar, point at na sintaflauna, og Arne sintaflauna har det vært risar. Det levde opp til 900 år. Adam ble 900 og 18 sintaflauna levde de 800, så 600, så 500, så 300, du vet, inntil god sett i et marsk, der skulle vi 120. Og det som så hendte i 18 av det var til at disse kavhøyden lorstaner, disse her som høyde røst til Babelstårene, og som var parster av disse babylonske trunne, de gjør Semiramis og Horus til sånne godar. Ja, men han var han mektigaste inntil ta. Nekt han klaukaste, han hjelpte dem å bygge etter tårne. Og han ble så gjør til en godar. Og hvert var det de tilbød? Hvordan sette de det fram? De sette Semiramis fram som mammena. Og de sette, og så hei hon Horus og sin faune. Og det var ta i papi hans akkurat deg, ta hon gratis og øyligt. Hon gratis og øyligt om papan, og så helt hun sonen og sin fauninge. Til nekkom til. Og tann Tryggven, hon fer rundt om alla hjørna. Du finner det i Kina og India og alla stedene. Akkur som lojist. Det en mamma ved en son. Og det tilbyr henne fram om han. Og hatta vær Tryggven i Rom. Og så begynte kristendømmen å veksa som nekv. At det var et politisk plott. Nei, vi koppade bara, vi sier at vi er blitt kristner. Og så gjør vi alle disse kavhøytene templene bare om til kyrkjer. Og så vinner vi, så halder vi fast på folk, halda saman på rujtje ved å gjøre det. Det var et plott fra Konstantin. Konstantin var omkant til kristen. Han lei. Han heldte av fram at offra til saugoten og alt det her. Inntil som deg er det. Han var slett ikke kristen. Han var slett ikke frelster, altså. I røver ikke. Så ble pavadømme røst her i 311. Men det var slett ikke kristi. Det var omgang til å være kristi. Ikke en gang fra sin grunnlegging til å være kristi. Det er fullstendig kavhøye. Det er selvgoda tilbyan. Og eisen i pjati høa altaren og i Peterskirkene her at det er kallat til høa altaren. Her stender ein himmel høver sånn guldstætje. Vi er nær saul opp, ja. De sier til de kallar det høylig anden, men egentlig er det saulen. De tilbyr stadig vekk saulena, og det er Baals tilbyan. Han er Baals tilbyan. Fullkomligane. Det er det. Og paven tar han skal halka etter breiet. Han er så størst rundt brei. Han lyttet opp til at jeg kallar det the sunburst. Sunburst. Solbrestingen det var det sort ljus. Men det er det som. Og så sier det at nå er breiet blivet til Jesu lika. Et nå Jesus. Fader Jesus. Et han. Hadde fullkomlig høyendømmer. Totaler høyendømmer, hva det er. Hadde du ikke kristendømmer gjøre? Skal bare holde seg der og sige, skal bare holde seg der og sige der, Jekvann Fryriksson. Og det er klottar som er gynger bandala ved katolske skåtsjena. Det blir nu fullstendig starblinder kobytter. Her var det ikke lyse Luther. Her var det ikke lyse reformatørene her. Himmaldrottningen, her var det ikke lyse Jeremia. Vi vet ikke hvor himmaldrottningen er. Det er Semiramis, det er en avgoder. Og så skriver det til
och tyckara för skalta och så kallad bibelläs och atlan. Till helvete vi tycker bibelläs i atlan. Till helvete vi tycker bibel. Det där kan vittlöjande lartande vad det är då. Kan gå till det då alltså. Jevson lärande omfretsfärd kom. Det är fullständiga frafallner. Jeremia 44. Ja. Igen. Jeremia ständer i för falsum nerbont. Från vers 15. Jeremia 44:15. Then all the men which knew that their wives had burned incense unto other gods, and all the women that stood by, a great multitude, even all the people that dwelt in the land of Egypt, they utlagt here was det, in Pathros, answered Jeremiah. Jeremiah blev teaching vi. Hette ta det färdig utlagt. As for the word that thou hast spoken unto us in the name of the Lord, we will not hearken unto thee. Vi lägger inte vad att säga Jeremia. Vi lägger inte vad att säga. But we will certainly do whatsoever thing goeth forth out of our mouth, to burn incense unto the Queen of Heaven. Att det ständer oss nu alltså av Bibeln. Himmaldrottningen. Och så skriva tita, och inte grabba Bibelläs i Atlant, som kvart kyrkjefolk fär. Ikke bara teg, men òsni allt kjeldufalkje, og heimamisjonarnir, og all, her oppe i oasen, og alle sier falskene få til, de lesa til at, himmaldrottningen, tykker det kav høytene klottar, tykker det skøyklav og lost entar, skammer det av! Jag var ju bara till kallar du den kristnan och måste läsa efter en bibel läsa i Atlant så att du förska bibelfällan. Så är du frafallen? Nu ska jag läsa 5 vers här och där. Imorgon är det 12 vers. Vad ska jag förklara det? Vad ska jag läsa nu? Vad ständer du här nu? Onkel katolskt tecken. Okej. Eukarisma och det. Eukarisma. Ja. Så bara ta som kommer händer till att det kommer bara bli mer och mer katolsk. Till det var åka det kun samma med katolska skotcherna och all henne skräpa som ränner ut till tekon. Det säger du några som är. Det så vill jag när kväll du vara purasta ansumadler. Vi går till ordet. Vi går till ordet. Och tar jag alltid färg ut i kock. Så kommer det att komma rännande till möjna efter Guds ord. Tar jag det över hunkersnöj i landet, någon antalet hunkersnöj, tar det komma följa avskanna autoi. Tar det komma följa att det kan antalet svångt. Är det går hunkar av antalet? Kommer det att säga. Kvar kan du få några mätto? Kvar kan du få några mätto? Och i King James Bibeln. Du har en King James och du brukar bante och så läser du några kapitlar och så flyttar du bante och så var det läsnaren för tandägen. Eller du kan läsa en kapitel om dagen. Det måste du kunna hvis du är frälstur. Annars älskar du slett inte Guds ord. Och där kan så här säger bibelläser Atlanta cha bispe och pavan till helvetes. Det är inte som heter himmaldrottning. Maria är inte himmaldrottning. Maria är kallar man alltså vet du kvärt. Vad du kvärt bispe och vad du kvärt Pauli höj. Och vet du kvärt tid och uppe i oasen tycker jag. Klottar. Vet du kvärt. Och en människa som kallar Mario himmaldrottningarna, det är inte frälst. Det är inte frälst. Och så skriver du här
katolsk kristen råknar Marie som himmeldrottningene. Ja, så det fullkomliga kavhøyene til hva det då. Da borde du vita. Altså, jeg øtes livet du kun. Stammer du kun av. De som lytta Marie opp til et støy her som det kallar han nekka mer enn hun de som lytta Marie opp av samme støy som Jesus og tilbe henne og be til henne og be til halvgemenn og sånn nekka de høyen de ikke kristen de ikke et annet slag av kristendomme besmor de ikke et annet slag av kristendomme de kavhøyendommer. Hette hver tun tålsum her først ut. Hette hver tikk tålsum her først kun. Øysne Pauli høy. Du skulle du gjøre så vel å høre med. Skulle skamma du kunne have. Du vet det skulle du. Skamma du kunne have. Himmel drottningen. Gjev meg kraft. Til ungen drottning i himmelen. Ikke utan du sånn høytninger. En sølvgoda tilbygere. En som Abbasoner nå har drep. Og godlig om vannlete. Det stender godt nok ikke i Bibelen alt det her som sier her. Men man hever det nyskriva i øren bauken. At det skal nok passa. Det stender ikke nek om at her akkurat i Bibelen, men man øyda i øren kjelton. Hver, det var ikke akkurat. Det er ganske sett det inn i. Men det var noen da såles nær. Til herifra, men hatt vi kjem jo ikke på Bibelen. Det hatt det hvordan høyen trygg kom fram. Og altså Bibelen vidger jo ikke høytna trygg, hun vidger til rett godstrunna. Noah og Abraham og patriarkaner og så videre. Men katolsk trygg og katolska kyrkjan ikke kristen, hun ikke kristen fra början, ja. Jeg kjøpte en bok etter Augustin og henne. 350 lenka bok. Akkurat jottan i Røttlanda. Prøv å lese akkurat du her. Det er fullkomlig lengt ut. Jeg kan ikke det. Og det var meningen å være lutheranere. Dundrande lutheranere. Og så igjen har vi hørt nekvar gaua rattrykvande bibellærere sier til at Augustin var første katolikkeren. Han grunnlegge til katolske teologierna, alt disse trunno på sakramenter og alt det her. Og beina veien du kommer her til at du gjerst tingene til sakramenter, så som hvis vi utfører disse handlingene her, så henter akkurat oi vi handlingene. Så det ferdig ut i avgoda tilbyan. Og det første tog som nøye middler, lukka som vi altarborg, dette er nøye middel, badnadøbren er nøye middel, nu frelses dette badni, oi tog jeg vil døyba det. Det er nekka humbok. Det er nekka forferdelig humbok. Det er katolsk trygg, lukka til. Katolsk trygg, den øynaste nøye middelen er gleibåskaperen. Og den øynaste maten er tekka vi nøyene, det er vi trygg av verset til Jesus Kristi. Det er fullgjørda verset. Jeg fikk anga nøye, jeg var ikke unnekrar som helst nøye støv og i fri gode, for jeg ble frestor. Jeg får reglelig og kyrkju vi ommene, sett under linje og henne, då hallar vi en kyrkju, jeg vil til løsning, jeg vil til være godelig og alt det her, jeg tror jeg vil være frelstor. Men jeg er omgang fri ved god. Jeg kjente ikke god nekka som helst før jeg fører at evangelisk møte hørte glede i bådskapen prætika igjen og tog imot Jesus. Da ble jeg frelstor. Da fikk jeg atla gods nøye. Jeg er omgang nøye finnes jo æren til.
Du fast Guds nøye vid til at du kommer inn i Krist, og han kommer inn i det, verilig. Og det er bare en frelsa, det er evangelisens frelsa. Det er at du har evangeliet, og setter på valg, og du tenker med til Jesus, og han flytter inn til her. Og du blir avstøkt ved hans blaue. Ta kanst du bli doktor. Ta kanst du bli doktor. Og ta gjør Herrens bor mening. Herrens bor bare til at du minnest hans verk, som du eier, og i andan og hjertan. Du frøyest i det. Du inntekker ikke mer. Du eter ikke Jesus da. Du blir ikke sterkere i trunne, hvis du ikke er sterkere i trunne, og på forhånd. Og heldig du til at du eter Jesus, så er det en avgoda tilbegare. Det som at det kan lukna sammen ved, det ta i Moses og i fjerde Mosebok 8, smuja i eller gjør de en kåpararm, kordi han på en stav, og røsti han opp ut i øymarsene, følt ikke var alt bit av slankun. Og ta i det så hukte du på den her kåpararmen, ta levde deg. Og etter som symbol på Jesus Krist, som ble gjørdur til banning, gjørdur til synd, okkara vekna, okkara synd ble lagt av han. Han ble gjørdur til synd, gjørdur til banning. 17 Korint 5:21 og Galaterbrev 3:13. Det er det som har som kåpararmen er symbolet på. Jesus ble ikke til en arm, eller en demon som sommer enda vilja falsklære. Nei, Jesus ble gjort til synd, og han ble gjort til banning okkara vekna, for vi skulle bli gjort til Guds rettvis i hånden. 17 Korint 5:21 førska King James. Hva annet kan det være? Ja. Nei, så hendte det at 17 i togene, ta i tempelet var byggt, og falt ikke ble avslappet, falt ikke alt det der. Så får det tilbya kåpararmen, det får det tilbya symbolet som god har brukt. Og til akkurat det som ganger 4 i katolskon kyrkjon, det var stor krusifixer, og Jesus hengande her, gjør det ur kåpare, eller gjør det ur godlig omkring hjertene, og ta knela for tog, og sitte tarra, og hitje på det. Og halda det her var vi krossen at gjøre. At det fullkomlig avgoda til byan. Purast da. Og så var en maver her i tempelen, eller en tann som var oppe ta, jeg minns om det var Hosias, eller det var Asa, det var en godsøttande konkur, han fylla i til suntur, han molte kåpararmen i støv, knalla han til, molte han ned i støv, dette skulle ikke tilbyast, det skulle tilbya godt, og hvis du minnas nekka som helst i bøybene, det vil jeg håpe de gjerra, lett å lese på nummer 8, 2, 3, og i engelsk King James. Exodus chapter 20. And God spake all these words, saying, I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Thou shalt have no other gods before me. Thou shalt not make unto thee any graven image. Du skal ikke gjøre til her nekra rista mynd, eller at det var graven til mer enn rist, til at det er tilevna. Ikke gjøre til nekra tilevna mynd, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. Du skal ikke gjøre det nekra lykløyke av nokren lote som er i himne og i himne og i erva, eller som er av hjørne og nekra, eller som er under hjørne, eller i vatten og under hjørne. Thou shalt not bow down thyself to them, du skal ikke luta, ikke bodja det fyr tøymon, nor serve them, eller tjena tøymon. For I, the Lord thy God, am a jealous God. Tu Herren god, tu jo en ostbredling god, ostbredling.
visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that love me, and shewing mercy unto thousands of them that love me, and keep hate me skulle det være fyrirferna, and shewing mercy unto thousands of them that love me, 17 and keep my commandments. Thou shalt not take the name of thy God, of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that taketh his name in vain. Man skal ikke gjøre nekra mynd av tyggedomlige. Ikke høgge seg til nekra mynd. Til et Guds bå, og til synd hvis man gjør det. Det hva det Tog folk for å be framfor deg, og det skal man ikke. Og at det det som katolska kyrkjan full av, hon full i avgoden. Ikke bare mynden av Jesus og Maria og ditten og datten, heile andan som hon Saul og alt det her, men hon full av mynden av halvgemennen, og det be en til det. Og det be en til Maria. Det her var hadde en falsk religion, come on altså. Kvart jeg det og blæsja det ut ur landet. Katolska kyrkjan i havn ikke kristen. Hon ikke kristen. Katolska kyrkjan ikke kristen. Forstått hun klodde, hva sier du så sånn med vår? Jeg sier så sånn at hvis du ikke forstår det, så det ikke for nekva å si at du er en klodde. Det ikke for nekva å si at du er en klodde hvis du ikke forstår det, at man ikke skal tilby avgodar, at jeg kaller det en klodde hvis du ikke forstår det. En kav har en ferne, hva du verst. En kav har en ferne. Vi øren åren, og et djevelsens baden, og et høggarme avkom. Vi øren åren. Det det samme. Det det ene som jeg mener, det skulle forstanda, det godere enn høyla av god. Han søren dans med en høyla av god, og det skulle øktast han. Det folk, og i hundredavis og tusendavis av tale som har lært så blau og så lov for å gjøre okkur frøyhøyd fra pavan, frøyhøyd fra katolske skøtjene. Det brent av balle, brent i ovnen, hangt opp, skratt sunter, point til deis av katolske skøtjene. Hatt ikke bare nekka som Jack fyrir seg mye altene, hatt Jack fyrir seg lengt fram og i nøyjendvald. Og i Vatikanen enda, da er det en ovn og tjattlaren i Vatikanen. Jeg vet at til leggen så jeg vet det. Men jeg vet det. Hundredavis og tusendavis av folk døye for å gjøre okkur frøyhøyd og undanast nær. Og nå genga tid. Altså, katolska skøtjan største lignar som hon negg farligare enn Jehova vittne. Hon negg farligare enn mormonarne til dømes. Hon hever et så mala, tilformala ansikt. Man kunde tro hon var kristen, men hon ikke kristen, hon fullständig av kavhøyen. Fullständig av kavhøyen, hva den det vil alltid være, fra sin byrjan. Fra henne byrjan, de som ikke vil du genge under pavan, de som ikke vil du bliva pastor av oss her, verens religionene som vi ta. Det var eugonottar og valdensarar og lutlebalkar, særlig av valdensarene. Tar til enn det. Baptistene tar avkom av tøymon. Og katolska skøtjan kallar alt som var utanfor henne for fastlærere. Og drep deg. Og i millioner katolska skøtjan har dripet omlag 50 millioner folk. Og hon skal slippe drepa meg. Hon skal slippe drepa meg, og det er noe som gjørst. Les øyen som jesuitane svarja. Tar svarja en øy, jesuitane staklaner. Og paven som nu, han hakste jesuiteren. Han paven som nu han den svarste paven. Som jesuitakardinaleren, han hakste.
Ja. Och tar Sverige tar skulle utrot och protestanter. Och medan hesen paven kommer att sitta, tryck vi att det kommer att knappliga lösas ut en stor förfylking emot protestanterna. Och ett tegn som jag har hört kommer att erkänna början av till förfylkingen till att det kommer att komma en snedilov. Och jag vill snedilov. Och hon kommer att öta sunnudagsloven. Till att paven kommer att kräva till att all skulle halda sunnudagen hela. Det är förböj att halda sattadagen hela. Som Herrans sabbater. Herrans sabbater stadigvæk lærdagen. God ikke brøtta. God ikke brøtt sattadagen. Herrans sabbater sattadagen. God kvöld sattadag. Og han sier vi Israels folk at dette tegnet til bøye til forresten fjärde bøye man bestemt at til var tegnet i mittel han og hans folk. Og hvor katolska kyrkjan brøtte det fra leierdag til sunnedag? Ja, men katolska kyrkjan sølgoda tilbyan. Sunnodaver merker søldavur. Sunna merker søld. Sunna det samme som sønn og enskun. Guds davur stadigvæk sattedavren. Ta Jesus vil komme attur og han stovnar tusenar rujtje, ta kommer vi til halt og en kvile det, og ta verur Guds sabbater, ta verur sattedavur. 100% sikker i tog. 100% sikker i tog. Til Gud sier at dette skulle være en forskrift æver, og da Gud sier til at det noe som æver, så det æver. God har ikke brøtt satta på, God har ikke brøtt kjenta på, han har ikke brøtt nekka anna på, hvor skal han så ha brøtt fymta på? Minst til halda kvöldagen høyla igjen, minst til halda sabbaten høyla igjen, hvor skulle God ha brøtt det? God har aldri brøtt det. Jeg vet vel det stender her og gjerningen av apostlan at det kristne møttust fyrsta dagen i vikene. Ja, det møttust da. Men Guds lov stender stadigvæk vi. Det gjør hun altså. Jeg halde ikke sabbat. Jeg har ikke finnet oppenbering om det enn fra Gode. Men jeg har djupt inne en kjenslu av og en værho av at det Guds davur. Det Guds davur. Han satte davuren. Nå. De første kristne møttust fyrsta dagen i vikene til det var den dagen Jesus røys opp. Det var den dagen Jesus røys opp. Og vi vet at apostlene og gjerningen av apostlene 15 tar møttest i Jerusalem og avgjør det til lukka som tar og hele anden var samtrum til at høytninga kristen skulle ikke halda launa fyrir blodfrelst. Det vet vi vel. Vi halda ikke launa fyrir blodfrelst. Men Guds lov for å komme fram aftur. Hon kommer over hilden i tusenarrujnen. Guds lov. Halt sikkert. Og alt brot av Guds lov sint. Men vi frelst av nøye, det vet vi. Men brot av Guds lov, så det sint allikevel. Og det så av nøye at vi spart, ja, men det alt på Jesu Kristi bekostning, til han ble dømt for jokken. Så vi nå i hånden, vi skulle bare trykke på han, og fjæle okken inn i hånden, fjæle okken inn i Kristi. Men jeg har hørt at det har funnet balkar utanfor katolske skøtjene som utjøkken alle tøyer har helt i høylet det, satt det, leier det inn. Det er helt i sabbat. Kristen og i Irland er helt i sabbat holdt fram til 12 og alt. Og luttle balkar i Europa og har helt i sabbat.
Men de har alltid vært kalldømd av katolske skøtjene, og forfyllt og drypen. Og det som jeg sier, Jan, til at hisner sørste, hisner annakvar hisner paven som nå etla, ja, det er alle hisner, han kommer å løse øyne sunnedagslau, og det kommer å eikjenne forfylltjensene. Det er mange i Øysten hendan her 50 år gamla og i Norra har sagt at hun sier akkurat om forfylltjensene som kom sørste tøy fra katolske skøtjene, det at det hanker sammen ved en sunnedagslov. Og det sier hun omkring det nekve om, men hikker du i søvnene, ta i katolska skøtjan røyser seg atter og begynner å få valgt, så boldrar hun nevan i båret akkurat vi vujkjande tog at det er sunnedæveren og ikke leierdæveren. Ja, men det er akkurat tog at hun er brøtta. Det er akkurat tog katolska skøtjan hever gjørst sunnedægen til høyledægen. Det er tog hun gjørst det. Det er for jeg vanvirra god. Det er for jeg vanvirra god. Og for jeg drepa deg som elskar Guds lov og Guds bå mer enn manna sier og mer enn manna lover. De ble altså drypen. Ja. Men er ikke adventist, ikke for å si at det. Men jeg bare sier at det her, og i skriftene. God sier vi så folk, heter mot tegn vi tekken. Ja, men så sier du, ja, men vi ikke jøder. Ja, men vi ikke planta inn i oliventreie, ta røkte oliventreie. Og hva er det først du kristne ikke jøder? Helt Jesus ikke sabbaten. Hildu Paulus og Petrus ikke sabbat. Sjálvan det ikke som man vet til frelso, tar du frelster av nøye, men hildu det ikke sabbat. Vær Guds lovfattelen og gilde, jeg behøver ikke. Jeg behøver ikke. Hon omkant i fattelen og gilde, ikke av Guds boven i fattelen og gilde, ikke ått, og heller ikke brøtt. Og der kommer det så sannelig å finne det av 1000 år uten. Ta Jesus kommer å sitte ved Jattenstav i Jerusalem og råa om veralt atla ved Jattenstav. Ta kommer det til halda Guds på, ikke antikrists på og ikke pavans på. Kan si at det. Nei, så det som du måste forstanda det er at det er å sige at katolsk kristen, jeg kallar det kristen, de som rokna Marie som himmel-drottningene og skriva til i bibelles og atlanda tja det kun atlun hadde ikke bare falkakirkja, han hadde også heimamisjonen, hadde også karismatikarne, hadde öll til å signalera til vi gauteka avgoda tilbyan vi gauteka en skittnan faktisk ikke en skittnan form av kristendom du måste forstanda at det er ikke kristendommer det er høyendommer som vil øylete seg kristen klæger og kalla seg kristen men det tilbya det Marie og rokna Marie som nekka som hun ikke jeg må si det kaufek vi høyen. Det er ikke bare et annet sted. Ta djevdu og skinn. Du signalerer til at de er et annet sted av kristen. Og det er det slett ikke. Det er slett ikke kristen. Jeg vil høre ikke kristen. Det måste du sutja. Og at kalla deg kristen. Jeg kalla deg kristen ta i det rokna Marie som himmeldrottning. Det er fullkomlig bortsett til avtaleverst. Det må jeg sige. Fullstendig avtaleverst. Ja. Og skulle det da funnest kristen
frelst og i katolske skøtjen, så er det ofte gjør til å slippe seg ut. Hatt ikke en kristen kyrkja. Hatt ikke en kristen kyrkja. Come on, altså. De har en de har sett en mann. Nei. Egentlig at tar man signalerer at man leter opp fire avgoda tilbyan inn i middelen kristendommen. Det kan man gjøre. Man signalerer til at man godtykker at her at det blir en annen form av kristendom. Det er det slett ikke. At det kan ha en babylonisk trygg. Øylaten kristen som øylaten klæger til at lata som om det kristen. Det hva katolisisme er. For det søren altså. Jeg kan ikke si at det er skamme det kunne av. Det er ulvar, det er vittløyarar, vana løyesvøynar. Hvis må ha en boltra til den, må ha en knalla nevan nere til tøtt. Du skrei han da bonan av der. Du kjensel du erst, du skam. Du skam. Hvis du skam du erst. Jeg gav til akka katolisismen av nu knappligane. Det gjør i alltid, først skal dodja. Først skal det dodja enn å gå til katolisismene. Det kan ha en fanaskaper i hva det er. Tar tås om altare, tar tås om herrans bår, det som vi kallar herrans bår, det kallar tar et offer, tar offra et blåleist offer, men alltså det är och bara till att här var ett altar. Det är fullkomligt kauhöje. Vet här var inte altar. Hatte Bals synagoga. Hatte Bals tillbyan. Allt det här vi är altaren här och att transformera eller transsubstantiera ligame av sånne gode inn i et her og så äta det det er akkurat det som var og i Bals tilbyanene akkurat altså Semiramis var mannen og Horus var saulen tja tøymon og hadde bare flott vojare inn i katolske kyrkjena. Og så Satan rønner alltid at avskjepla alt. Men hatt var ikke tryggvinn kja tøymon. Hatt var omgang vært tryggvinn kja sånn kristnun. Jesus er ikke saulen. Og vi da ikke Maria og Gera. Vi da ikke vi Maria og Gera. Det stendet til at han skulle være høgt prysa eller høgt inda mittlum kvenna. Ja, det er bare at hun slapp å føa Guds son inn i heimen. Ikke anna. Og her fordreier katolikkene sannløkene nekka så høyt og utroligt. Og stod, Jesus er god kommen i holdet. Og hon er mamma hans herra. Og så sier jeg ja, men så er hun mamma god. Hvis Jesus er god, og hon er mamma hans herra, så er hun mamma gods. Men det passer ikke. Hon er mamma hans herra. Hon slapp at fø hans herra lika. Ta han kom til gjerrar, men hon er ikke mamma gods. God er evig, hon er ikke evig. Jesus var til i himmelen, og han kom til gjerrar. Hon er ikke mamma Guds, nei, hon ble utvalgt at føa Guds son, det vil si god kommende kjøttet, hon ble utvalgt at føa han inn i hjørnet. Til det øyneste, hon er ikke mamma Guds, det er hun slett ikke. Og han som tilbyr Mario, han tilbyr Lucifer,
Han är fullkomlig av kavhögen, han känner inte Jesus. Du kanst inte vara frälstor och känna Jesus som din personliga frälsare, fyllt du hela andan och tillbe Maria. Det kanst du inte. Det kanst du inte. Så Johannes Paul annar på av, han har kavhögen fan jag för till helvetes. Det säger du några som är. Han är färdig till helvetes. Och Ratzinger, han har kavhögen klart i östne. En rotta. Ratzinger, en rottosangare. Hitlerjugend, SS, ur Polande, eller vad är han fra? Att det är allt nazister. Hitler och alla hans nastomän var nazister. Och Hitler säger till han har ju lärt såna principer som han sätter i verk för nazistaflotchen. Han är langt principerna från jesuiterna. Från jesuiterna. Sars du? Hatt är ett råttoröjur. Vatikanen är ett sataniskt råttoröjur. Det var det. Det är omgående värna kanna. Det är omgående värna kanna. Vänd jag om tycker att klopp